Så da går vi rett på sak. Dagens møtevert det er Arnfinn Ingen, som er daglig leder i Maritim Forum Nordvest, og i andre del Sverre Johansen, Sjømat Norge, som skal ta oss gjennom det. De vil presentere nærmere om tematikk, innleder og spørsmålssesjon, så da går vi i gang. Vær så god, Arnfinn. Takk skal du ha, Espen, og takk til deg og Paul og Elin som har fått disse arrangementene. Det vel en 16, 17, 18, jeg kom ut av tellingen, men det veldig mange, sammen med oss andre interesseorganisasjonene i fylket. Og hensikten jo åpenbar, det å få verdiskaping, arbeidsliv, arbeidsplasser på dagsorden i valgkampen. Den første halvtime skal vi snakke maritim. Og spørsmålet hvordan skape vekst og utvikling i maritim næring. Det selvfølgelig opp til næringen først og fremst selv, men det også en debatt som vesentlig politisk. Først en kort innledning ved Svein Leon Ævre, som administrerende direktør i Sverre Farstad AS og styreleder i Maritimt Forum Nordvest. Vær så god, Svein Leon. Ja, takk for det, Arnfinn. Jeg har blitt invitert til å si litt om situasjonen i maritim næring og den maritime klynga. Og situasjonsbildet jo slik at maritim næring har de siste årene vært gjennom to kriser. Først fikk vi oljekrisen i 2014. Da fikk rederier store utfordringer, og all kontrahering av offshorefartøy stoppet basically opp. Verfta har siden den gang vært gjennom en tøff omstilling og tatt posisjoner i nye marked. Og så traff koronakrisen oss da i 2020, som har gjennomført at all kontrahering av da ekspedisjonscruisefartøy har stoppet opp. Så frykten at vi kan miste både offshore-rederi og store skipsverft, den økende. I dag vi om lag 86 000 som jobber i maritim næring i Norge. Det 26 000 færre enn i 2014, og med noen estimerer at vi kan miste ytterligere 20 000 i denne næringen. Dette bortimot en halvering av ansatte i en slik viktig næring i løpet av et tiårsperiode. Selv om at det mindre verft og havbruk akkurat nå gjør det bra, så vi bekymret for den lokale klynga totalt sett. I den maritime klynga så vi avhengige av at alle rederi, verft, utstyrsleverandører og systemleverandører, og uten rederi og de store verfta, så kan ikke vi her på Nordvestlandet kalle oss lenger en klynge. Det typisk for en ordrebasert industri som maritim at krisen hun kommer ikke over natta, men hun kommer snikende, og vi frykter dessverre at vi ikke har sett fulle effekten for denne næringen enda. Så hvilke tiltak kan man gjøre for å stoppe opp dette? Maritim Forum har sammen med Rederiforbundet, Kystrederiet, Sjømastorganisasjonene og Norsk Industri lenge jobbet iherdig for å skape den rette virkelighetsforståelsen for hva som i ferd med å skje i maritim næring. Vi har lagt frem flere rapporter og fremmet forslag om en rekke tiltak. De tiltakene som regjeringen har møtt oss med har vært, vil vi si, skuffende, selv om det har blitt noe forbedret i Stortinget. I dag jobber vi med å skape forståelse for flere tiltak som kan ta næringen gjennom denne bølgedalen, og først og fremst fem tiltak som vi har lansert og jobbet med. Det en, bedre finansieringsordninger. Verfta har i dag dårligere finansieringsordninger enn annen norsk eksportnæring. GIEK sine garantirammer kan og må økes fra 50% til 75%. 2. Ombygging til grønn skipsfart. Over 100 norske offshorefartøy, moderne, ligger med lav utnyttelsesgrad eller i opplag. Disse kan bygges om til lav- eller nullslippsfartøy. Noe som vil være positivt for miljøet, for verfta og også for de rederier som det gjelder. 3. Et resirkuleringsfond. Vi har foreslått å etablere et resirkuleringsfond for offshorefartøy bygget mellom 2000 og 2010. Det vil bli som en maritim sirkulær økonomi i praksis, og noe som alle vil tjene på. 4. Nettolønnsordninger. Her har vi makstaket midlertidig blitt fjernet frem nå til sommeren, som et koronatiltak.
Men det är föreslått att det tas denna midlertidige ordningen tas bort från sommaren av. Det menar vi är för tidigt och att detta tiltaket bör i alla fall vidareföras ut år. Norske sjøfolk og den norske sjømannen er veldig, og kvinner er veldig viktig for den maritime næringen og den maritime klyngen. Og fem, permitteringsreglene. Regjeringen har foreslått å gå tilbake til 26 uker allerede nå fra 1. juli. Dette skaper unødvendig usikkerhet, og vi står fortsatt i en alvorlig krise, og for vår næring vil det alt å dømme vare lenger enn for de fleste andre. Så hvorfor foreslår vi disse tiltakene? Der er et hav av muligheter der ute. Det finnes et stort potensial for vekst i havnæringen. Verden trenger mer mat, den trenger ren energi og ikke minst mineraler for å utvikle den teknologien som skal bære fram omstillingen til et karbonnøytralt verden. Havet har mange løsninger for noen av vår tids største utfordringer. Innenfor havvind, bølgekraft, offshore havbruk, tareoppdrett, mineralutvikling, transport og så videre. OECD har sagt at global verdiskapning fra havet vil doble seg innen 2030. Og Sintef mener at årlig havinntekter i 2050 vil ligge 40% over 2010-nivå. Og dette til tross for at bidraget for olje og gass vil antageligvis en god del lavere. Derfor mener vi at det er viktig at myndighetene bidrar til å ta seg gjennom denne krisen og overkneika, slik at vi er i stand til å gripe den veksten som alle solemerker ligger foran oss, rett rundt restesvink. Så det var vel det som vi hadde lyst til å formidle. Så det er takk for meg. Takk skal du ha, Svein Leon. Vi har da utfordret politikerne til å komme med 30 sekunder hver om svaret på spørsmålet. Det var noen som fortalte meg at hvis de klarer å få fram sitt budskap på 30 sekunder, så er det ikke politikere, men det skal vi motbevise nå. Så vi tar det i alfabetisk rekkefølge, og stoppeklokka begynner nå. Per Vidar Kjølmoen, førstekandidat i Arbeiderpartiet. Takk. De fem punktene som er nevnt er nesten som å lese fra Arbeiderpartiets program, så vi innfrir nesten alle de fem kravene som er stilt av næringen. Et lite unntak for punkt 3, der vi mener at en resirkuleringsordning er en god idé, men vi må se litt på innretningen, og der er vi avhengig av at regjeringen gjør departementet gjør en vurdering og vurderer modellen før vi kan si endelig eller nei til den. Så der venter vi på regjeringen. Ellers vil jeg si kort at for Arbeiderpartiet så har vi en ambisjon. Vi ønsker å øke eksporten med 50% innen 2030 på 9 år. Det kommer til å skape. Takk skal du ha, Per Vidar. Da går vi til Fremskrittspartiet og Frank Sve, andre kandidat. Er Frank der? Nei, da går vi til Høyre og Vetle Wang Solheim. Tusen takk, jeg forstår dere. Ja, tusen takk. Kjekt å se dere. Jeg tror det viktigste her er å sørge for at vi fortsatt hegner om EØS-avtalen, tilgang på arbeidskraft, at skatter og avgifter fortsatt er lav, at vi har rause støtteordninger, mange av dem er jo nevnt her, grønn skipsfartordning. Vi har nå både fond for ombygging og for å satse virkelig på det grønne skiftet. Og mange av de andre forslagene som her er nevnt å komme opp, er jo forslag vi akkurat nå sett og jobber med i regjering, i samarbeid med næringen. Så det har fortløpende møte nå med hvordan å lande treffsikre tiltak. Og det er det viktigste for meg, det må være treffsikkert og det må være gode tiltak. Så takk for innspillet, vi jobber med dem. Takk skal du ha, Vetle. Da er det KrF og første kandidat, Harry Valdre. Takk for det, og takk for invitasjon til et spennende møte. Det KrF jobber med, og er faktisk vedtatt i programmet sitt, det er blant annet dette CO2-fondet for omstilling til grønn skipsteknologi. Styrking av innskudd og deltaking fra staten i forhold til hydrogenbasert prosjekt, som vi ser flere av i Møre og Romsdal. Havsatsingen tenker jeg er viktig for regionen vår, og her har vi arbeid med marine grunnkart, der jeg var styreleder for styringsgruppa, og der jobbes det godt med viktige ting som gjenger på dette med utvinning av mineraler, og blir kjent med de 90% av oss ikke kjenner med havområdene våre. Veldig viktig sak, og i tillegg EØS, som KrF
er en garantist for i den grad KrF kan garantere for noe. Takk skal du ha, Harry. Da går vi til Miljøpartiet De Grønne og Ingvild Espelid Wold. Takk for det. Fint å være her. MDG ønsker en målrettet politikk for vekst i grønne eksportnæringer, med mål om å øke eksport fra andre sektorer enn olja med 50% innen 2030, samtidig som miljøavtrykket fra produksjonen reduseres til et minimum. Da må vi jo gå på sektorer der vi har konkurransefortrinn, som skipsfart, havvind, oppdrett. Og vi vil samarbeide med den maritime næringen for å komme opp av bølgedalen, gjøre Norge til verdens første utslippsfrie sjøfartsnasjon. I vårt alternative statsbudsjett gir vi totalt 3,4 milliarder i økt byggelånsgarantiordning, støtte til ombygging av skip, bygging av utslippsfrie hurtigbåter, med mer. Og alt det her er jo ting som gir direkte vekst i maritim næring, og som henger sammen med at vi ønsker 50% vekst i eksporten. Takk, Ingvild. Da er det Senterpartiet og Jenny Klinge. Jenny, er det der? Ja, da tror jeg har fått på både kamera og lyd. Jeg vil bare tillate meg å nevne noe annet enn det som vi har nevnt til nå. Det er det her med verdien av norske sjøfolk, og det som vi i Senterpartiet er så opptatt av, nemlig det med å fjerne makstaket på nettolønnsordningen og gjøre denne ordningen gjeldende for alle sjøfolk ombord i alle typer av fartøy. Dette er også en forutsetning for maritim næring fremover. Og så kort vil jeg si at vi ønsker å innføre en brakpantordning for offshore-skip og styrke kondemnerings- og innovasjonslåneordninger. Og vi mener at i koronakrisen nå så kan vi ikke tillate at sånne typer midler blir brukt i utlandet. De må bli brukt til aktivitet ved norske verft. Takk, Jenny. Da går vi til SV og Birgit Kjærstad. Takk for det. Det er viktig å satse på maritim næring fremover, for SV også. Vi har vedtatt en ny næringspolitikk som var innledet med. Og så skal ikke jeg gå veldig inn i detaljene på hva som ligger i den, men SV ønsker at den skal satse mer på å utvikle denne næringen i grønn retning for å gjøre norsk skipsfart og til en og norsk maritim industri en spydspiss for grønn skipsfart. Offentlige innkjøp stiller krav til det. GIEK og toppfinansieringsordninger, statlige investeringer i grønne skip, satse på norsk kompetanse, nettolånsordninger og utdanning og forskning og utvikling. Jeg må nytte denne krisen her til at staten tar ansvar og blir med og løfte næringen videre. Takk. Takk, Birgit. Da er det Venstre og Lena Landsverk Sande, første kandidat. Ja, hei og tusen takk for invitasjonen. Når det gjelder maritim næring, så vil Venstre si at nye tider det innebærer nye krav. Vi skal oppfylle Parisavtalen, og Venstre vil jobbe for lavere utslipp og øke arbeidsplasser. Og elektrifiseringen tar fiskefartøyflåten, og det er nøkkel for å få flere i arbeid. Venstre skal hele tiden jobbe for bedre ordninger. Jeg har vært en pådriver hele tiden for å se etter nye løsninger. Og utskiftingen til flåten vil gi mer arbeid for verfta, for leverandørindustrien, det vil gi store ringverker innenfor nyskap og innovasjon. Og det viktige av alt, jeg har notert alle fem punkter som Svein Leon Aure sa, for det er vi som politikere, ikke nødvendigvis fagfolk, men vi skal lytte til innspillene fra dere, og så skal vi ta det med videre. Takk skal du ha, Lena. Da spør jeg igjen Frank Sve. Er du på linja? Nei. Jon Georg tekte. Jon Georg, ja, stemmer det, jeg som roter. Jon Georg, er du der? Ja, jeg får prøve å gjøre mitt beste i alle fall. Aller viktigst tror jeg det at vi teker innover oss at på veldig kort sikt så må vi få gjort noe for å slippe GIEK inn på verftsiden og avlaste risiko for å få i gang en bygging av trygge verfter. Dette er verdikjede som må funke. Det andre vi må få til er naturligvis å innrette oss sånn at vi er konkurransedyktig både på bygging og utvikling fortsatt. Da er blant annet bruk av norsk språk i anbudet avgjørende. Det er en måte effektivt andre verft holder på ute. Og så har vi også merket oss de innspillene som kommer nå, tar med oss de forhandlingene på revidert. Vi har jo jobbet tett om disse problemstillingene lenge og vil fortsette å gjøre det. Og det er jo viktigere enn politiske festtaler nå, er jo å få gjort reelle grep raskt, slik at det ikke er tung industri som har lang ledetid på arbeidsordrene sine som blir skadelidende i etterkant når andre deler av næringslivet er på vei tilbake igjen. Takk skal du ha, Jon Georg. Da var den kjappe runden ferdig.
litt annerledes kanskje, men dog. Arne, det mulig for andre kandidaten i Senterpartiet å si noe? Selvfølgelig, men nå har Jenny sagt det halve minuttet, så du kan delta i debatten. Og, du får 15 sekunder, Geir. Jeg har bare lyst til å ta en ting til som særs viktig nå, så jeg tror alle politikere må stå og slå ringer rundt, og det er kravet som kommer rundt sedimentær forurensing rundt skipsverkstene våre her nå. Det kan slå foten under verkstene, og der nå må vi i hvert fall ha som et minimumskrav at staten går inn på like linje med resten av landet og dekker største delen av kostnaden, sånn som vi ser i de store fjordene. Her blir verkstene våre 13 verft, vilkårlig kanskje utplukket, satt i en skvis som ikke er bærekraftig nå i den tiden som industrien er inne i. Så det er noe jeg jobber knallhardt med, både internt i partiet og fått sterk gehør der. Og det er noe som må jobbes med tverrpolitisk. For når vi ser alle dette her som kommer med korona og en av andre, så har vi ikke råd til å ta opprydding ved åtlene verftet, sånn som det ligger an til. Så kravet er fra både regjering og nå departement og direktorat. Takk skal du ha. Jeg verker etter å kommentere det du sier nå og mye av det som har blitt sagt underveis, men det skal jeg ikke, for det er andre deltakere som skal inn i debatten. Og så nå er ordet fritt til alle dere andre rundt det spørsmålet vi har stilt. Hvordan skape vekst og utvikling i maritim næring? Og kommentere også det politikerne har sagt. Så ordet er fritt. Det var overraskende stille. Det er bare noen som ikke tør å begynne. Nei, men da er alle enige med deg da, Svein Leon, hva som er fokuset. Og, Harald Tom. Der er jeg fått, Harald Tom. Vær så god, Harald Tom Nesvik fra Sølvtrans. Ja, jeg prøver å få opp hånda, eller hun var nå oppe hånda, men jeg har bare to konkrete spørsmål som er helt vesentlige for at altså utviklingen skal kunne fortsette positivt. Vi er jo et rederi som skal kontrahere 19 nye båter, eller vi har kontrahert 9, og vi skal kontrahere 10 nye fartøy i Møre og Romsdal frem ut 2025. I den forbindelse så har jeg konkrete spørsmål til flere av dem som har holdt innledning, for alle sier om man er så positiv, både til nettolønnsordning og til rammevilkår. Da er det jo rart at man for det første foreslo å redusere nettolønnsordningen. Det ble heldigvis stoppet. Kan partiet garantere samtlige at de går inn for å videreføre nettolønnsordningen minst på nivå i år? For det er faktisk veldig viktig å vite, fordi at man skal investere i veldig mange sjøfolk. Bare vi skal ha 350 nye sjøfolk i året som kommer. Spørsmål 2, det er at det er mulig enkelte sitter og tror at du kan drive båt bare på batteri. Det kan du altså ikke. Den teknologien ligger langt, langt unna. Det er topplasten vi tar på batteri og bruker motorene for å få ned utslippene. Og da hjelper jo det lite at man snakker varmt om næringen hvis man femdobler avgiftene. Spørsmålet er, vil partiene som sitter her garantere eller sørge for at man ikke øker disse CO2-avgiftene for disse viktige havnæringene våre i årene som kommer, slik at faktisk man kan investere fremover? Da tar vi nettolønn først, og når du sier fortsette på dagens nivå, Harald Tom, så er det å fjerne taket du mener. Det er korrekt, også. Og om man skal gjøre noe, så må man i hvert fall sørge for at man indeksregulerer innen ditt systemet. En samlet maritim næring, jeg selv satt i regjeringen sitt maritime utvalg, så har avlevert sin rapport, har sagt at nettolønnsordningen må forbedres. Og minimum så må det lovfeste seg økning med konsumprisindeksen hvert år når det gjelder nettomsordninger som et minimum. Det er et minimum, men kravet fra en samlet bransje er egentlig å fjerne taket. Er det noen som vil kommentere nettolønn først? Det er et konkret spørsmål fra Harald Tom og Sølvtrans om en forbedret nettolønnsordning.
Jenny kan gärna ta en kort kommentar först. Varsågod. Ja, jeg nevnte jo for så vidt i sted, men jeg vil understreke at for oss så er det helt det vesentlige at vi skal fjerne makstaket I nettolønnsordningen, og så I tillegg som jeg sa I sted, vi må gjøre denne ordningen gjeldende for alle sjøfolk ombord I alle typer fartøy, det også en viktig del av det. Ja. Og så vil vi også øke sjømannsfradraget, men så det andre spørsmålet fra Harald Tom Nesvik, det jo det her med avgifter. Og det venter litt... vi med Jenny, vi tar nettolønn ja. Først, og Per Vidar Kjølmoen fra Arbeiderpartiet. Ja, Arbeiderpartiet ønsker å videreføre ordningene med nettolønnsordningene, og vi ønsker også å utrede mulighetene for å kreve norsk lønns- og arbeidsvilkår på norsk sokkel. Vi ønsker også å gå inn for å lovfeste nettolønnsordningene, så der mener vi at vi innfrir bransjens krav ganske bra. Men spørsmålet var vel egentlig om, om dere vil fjerne taket? Svar ja. Da det Vetle fra Høyre. Tusen takk. Det var vi som I sin tid fikk lovfestet nettolønnsordningen, så den jo på plass. Og så foreslo vi justeringer I statsbudsjettet for I år, og det ble endret på I samarbeid med FRP. Jeg kan ikke garantere på vegne av regjeringen hva som blir lagt frem I ulike budsjetter. Men at nettolønnsordningen kommer til å bestå, det helt riktig. Venstre sitter med næringsministeren og har gang på gang vært skeptiske til nettolønn, og så har FRP reddet det I Stortinget. Vil du kommentere det, Lena? Jeg skal ikke være ekkel og tvinge deg, men vil du kommentere det? Ja, jeg kan si vi har hatt med Pål Farstad, når den tiden han var inne, så kjemper han veldig sterkt for dette med nettolønnsordningen. Og heldigvis har vi også hatt et godt samarbeid med Høyre I forhold til regjeringen og beholdt det slik som det. Men det ingen tvil om at vi har hatt en kamp I Venstre I forhold til å få den forståingen. Så derfor så tenker jeg det utrolig viktig at en på havbruksnæringen og det maritime sektoren I Møre og Romsdal forstår at vi må få venstrefolk fra Møre og Romsdal til å komme på tinget, så vi kan være med for å kjempe for de ordningene vi trenger I vårt fylke. Takk skal du ha. Da det SV og Birgit. Takk. Ja, nettolønnsordningen inne som et virkemiddel, tenker jeg, I forhold til oss. Så jeg vil at den skal her fjerne taket for alltid og evig, men at den skal ha en næringspolitikk som gjør at denne her næringen får rammevilkår som forutsigbare, og så gi norsk arbeidskraft I næringen, det kan jeg love. KrF Steinar Reiten. Ja, vi har jo en historikk på det med nettolønnsordningen også, for I 2013 så gikk jo vi ut og annonserte at vi hadde skiftet syn på den, at den ikke bare skulle gjelde for offisere, men det skulle bli en allmenn ordning for alle norske sjøfolk. Det sikret jo at nettolønnsordningen bestod etter stortingsvalget I 2013. Og vi fortsatt for nettolønnsordningen, og vil at den skal gjennomføres I sin nåværende form. Så har vi jo da registrert at det I det forliket partssammensatte utvalget, og den rapporten som den leverte til næringsministeren I slutten av mars, lå som en forutsetning for at det skulle innføres norske lønns- og arbeidsvilkår I norske farvatten. Og det var jo da et forlike mellom Rederiforbundet og Fagforbundet. Så ligger det inne en forutsetning da om at den skal slå sammen de 8 ordningene vi har I dag til 3, og at den skal fjerne samtlige tak. Og det har en prislapp på 450 millioner kroner, og da gjenstår det jo å se hva FRP gjør når en nå skal forhandle om RNB. Jeg rakk ikke å høre hele kommentaren til Solheim, så jeg vet jo om Solheim, så jeg vet ikke hva som skjer der. Men det får vi se, og så får vi forholde oss til det. Takk, Steinar. Grunnen til at Steinar så pyntet I dag at den på Stortinget. Den siste kommentaren på nettolønn før vi går tilbake til Nesvik sitt andre spørsmål om CO2 MDG og Ingvild. Kort. Lyd. Lyden din. Sånn, nå var det litt mer håp her. Ja, vi også ønsker å videreføre nettolønnsordningen, gjerne forbedre den uten at jeg skal si noe om akkurat hvordan det bør innrettes, men det klart det helt avgjørende å bevare gode forhold for norske sjøfolk, det vi også helt med på. Det også et tema som kommer nå etter hvert med den norske verdsarbeideren. Det skal vi komme tilbake til. Da det over til CO2-fond. Og da starter vi med deg, Jon Georg. Det mulig du har en kommentar til nettolønn, men vær så god, Jon Georg, Dale, FRP.
Tack, kommentaren blir enkel på nettolön. Vi registrerar att regeringspartiet nog en gång stolar på oss, så det måste ha gjort i 8 år för att fixa det, och det ska vi pröva att fortsätta med. När det gäller CO2-avgifter så är vi enaste parti som har sagt klart nej till en särnorsk avgiftsbeläggning på arbetsplatser för sektorer som lika gärna kan möta konkurrens från utlandet. Och det är ju en av de ting jag menar en ho också må rydda upp i för egen skull, som har accepterat premissen om en CO2-avgift. Den slår, kommer till att slå dramatiskt ut för delar av branschen de nästa 10 åren. Det är grunden till att vi fortsatt kommer till att vara skeptiska till det. Flera kommentarer på CO2-avgiften. Den är ganska så dramatisk för många och Vetle, kort. Ja, tack. Nej, det är klart att vi har ju föreslått att införa en CO2-avgift som en viktig del av vår klimatpolitik, och CO2-avgift har vi ju haft på norsk sockel och vi har haft det på många andra delar av området nettopp på samhället för att omställa samhället. Jag menar att det är klokt valg, men skillnaden på mot oss vår sin tillnärmning till det här, regeringen höjer sin tillnärmning till det här, är ju det att vi menar att när vi ökar CO2-avgifta så ska vi också kutta skatter och avgifter tillsvarande tillbaka. Sammenlignet med å både øke CO2-avgiften og øke skatten på toppen. Så det som er vår politikk er jo en vridning. Ikke at man øker det samlet skattenivået, men at du faktisk vrir samfunnet insentiver til å ta flere grønne valg. Og det mener jeg er et viktig hovedpoeng her i forskjellen, i hvert fall helt på huset. Harry, KrF. Jeg vil jo nevne det som jeg for så vidt nevnte i innledningen, at CO2-fond som KrF programfester nå, et forslag fra delegasjonen i Møre og Romsdal og møter med næringen, så er det et virkemiddel som ALA NOX-fondet er rimelig treffsikkert i forhold til både de som rederier som har båter, men också vill leverera en väldigt stimulans in mot verften i förhåll till att ta en ledarroll i en konkret mått att fonda den CO2-avgiften in igen tillbaka till näringen, till verften som ska utveckla detta. Och i tillägg vill jag nämna detta med hydrogenbaserad teknologi, att det är också något i programfästa och reducera egenandeln och kravet till egenandel från de som jobbar med dessa spännande projekt. Det är ett väldigt viktigt område. Lätt svara ut lite som jag uppfattar Harald Tom Nesvik nämnde, att det kan inte gå på batteri i dessa båtar. De må ha andra energikilder. Och där är hydrogensatsningar väldigt spännande och ett programfästa sak för KrF. Birgit, du får den sista i denna runden för vi går till Daniel Garden och nästa spørsmål. Ja, den största utmaningen vår tid är nog att kutta CO2-utsläpp och därför så må en göra tiltak på det området. SV har föreslått att öka CO2-avgiften, men en kan inte låta det ligga där som det enaste en gör. En må föra tillbaka till näringen midler for å gjennomføre den omleggingen som en må til med. Og så er det et utviklingsarbeid som stat og næring må dra i lag. Sånn at en må få til dette her, den vridningen over fra det fossile til det fornybare. Og så er teknologien sikkert på mange områder uferdig, men det her er å finne løsninger og overganger som gjør at den ikke bare sparker beina under næring. Men jeg vil bruke dette som et virkemiddel. Da forlater vi CO2-avgiften. Unnskyld, kan jeg også få en liten replikk på det? En liten en. Ja. Vi mener jo at vi må øke CO2-avgiften, men vi er nødt til å innrette den økningen og systemet rundt sånn at det ikke slår beina under næringen som vi er helt avhengige av. For det er et helt nødvendig virkemiddel, vi kan ikke bare la være å gjøre det. Men det vil jo ikke være snakk om en flat ordning, sant? Det er jo penger som også bør gå inn igjen til utvikling av næringen i en grønn retning. Så det trengs et tett samarbeid med næringen for å se hvordan kan man gjøre det på en måte som ivaretar det hele, sånn at vi får den utviklingen vi faktisk ønsker. Hvis dere ser i chatten, så har Pål Bakke lagt ut hva NHO mener om dette tema. Daniel, hadde du et spørsmål? Nei, jeg har ikke bedt om ordet, Anfinn. Jeg tipper det er en Dale Georg Jon. Er det det, ja?
Vær så god, Jon Georg. Jeg bare ikke glemt å ta den ned igjen. Ok, en gammel hånd. Da vi over klokka 11:30, og vi har fått belyst litt av alle de aspektene i maritim næring. Selvfølgelig ikke alt. I en rasende fart. Men da tror jeg hvis ingen har veldig taletrengt akkurat på tampen her, så sender jeg stafettpinnen videre til Sverre Johansen, som skal lede havbruksbolken. Vær så god, Sverre, du der? Ja, tusen takk, Arnfinn, og takk så langt for veldig interessant innlegg og interessant diskusjon her med mange vesentlige tema. Og neste bolken illustrerer jo veldig godt koblingen mellom maritim næring og marin næring med havbruksnæringen, som vi først skal ta en nærmere titt på. Vi legger opp slik at vi først inviterer inn Arvid Hammernes fra Ocean Farming, som skal si litt om havbruk til havs. Etter hans innledning så inviterer vi igjen partiene til en kommentarrunde, og det som blir utfordringen på den runden, det blir på cirka et lite minutt. Det fordi vi har litt kortere tid, så vi åpner ikke opp for noen oppfølgende spørsmål, så dere får litt mer tid i første runde, cirka et lite minutt, til å kommentere på hvordan partiene vil bidra til å legge til rette for havbruk til havs og koblingen mellom havbruksnæringen og maritim næring. Så da, Arvid, gir ordet videre til deg. Vær så god. Ja, takk for invitasjon. Så man får dele en presentasjon her. Kan dere se noe nå? Jep. Fint. Ja, nei, da skal jeg ta si litt om den havsatsingen til SalMar her, og hvilke synergier vi ser inn mot den maritime industrien og liksom det løpet vi har da foran oss. SalMar startet med å se på nye områder, eksponerte områder, tilbake i 2012. Og hvordan kunne vi ta teknologi fra olje og gass og maritime industri, fiskeri og så videre, og inn i havbruk og utvikle, kan jeg si, egentlig en ny driftsmodell som gjør det mulig, kan jeg si, å åpne for nye områder. Vi fikk bygd en pilot, en Ocean Farm 1, som er en, kan jeg si, bygge på litt samme prinsippene som en halvt nedsenkbar borerigg. Og litt mer som en fagverkskonstruksjon. Det kan jo se mye av de systemene som man bruker og kan se igjen med produksjonssykluset installert ombord på innretningen. Med en sentermodul her, der man har både lagring av fiskefôr og maskineri og det mer. Den ble startet byggingen her i 2016, og fikk det installert oppe på Frohavet på Trøndelagskysten her i 2017, og har kjørt noen to produksjonssykluser med den da. Det vi har hatt en bratt læringskurve, og lært veldig mye, på godt og vondt. Men det som vi også ser da, kan vi si at selv om at utfordringen på en del teknisk side, så har biologien svaret veldig godt opp, og gitt oss trua på at dette her er en vei også for havbruk og tarbruk, kan du se nye åpne, mer åpne havområder da, og det har liksom vært første skrittet på veien, kan du si, da imot åpent hav, der vi nå driver og prosjekterer et nytt anlegg som er tenkt plassert ute i Norskehavet. Det er også en halvt nedsenkbar konstruksjon, men som er da videreutviklet, og vi har enda flere systemer for både håndtering av fisk og sånt noe ombord. Da. Det er også en god del større. Den har en bredde på 164 meter og høyde på over 100 meter.
og har en deplassement i operasjonskondisjoner på 135.000 tonn. Så det driver på med en detaljprosjektering, og hvis ting går som planlagt, så sikter vi mot en investeringsbeslutning på tampen av året her, og sikte på å starte av drifta i medio 2024. Litt sånn i forhold til selve mæra og hvordan den opererer, da, så kan jeg si, har det veldig mye paralleller av det her i forhold til drift av skip og flyttbare innretninger, i tillegg til den biologi- og akvakultursiden av det her. Da. Det er mye samme systemene som man finner her, som man finner på skip for eksempel. Vi har startet på toppen, så har vi helikopterdekk. Vi har accommodation for personell i den senter-siden her, og så har vi blant annet tre tanker for til vi samler fisking i forbindelse med håndtering og uttak og det mer. Så kan vi se at vi har mye samme systemer som vi også har ombord på brønnbåter. Vi har også jobbet kanskje mye med Borsen Farm 1, som vi tar videre inn i prosjektet her i forhold til sensorikk, datainsamling og forstå kanskje både adferden til både fisk og det mer. Så det er veldig mye instrumentering på de innretningene her. Ellers så er det noe sånn da, vet du, at vi går ut i mer åpne områder, så vil jeg også stille nye krav til fartøy som skal betjene den type innretninger, om det er brønnbåter eller fôrbåter. Så her tror vi også da, kan det være et marked for alt det bygging av ny tonnasje der frem i tid. Så ellers er det der i forhold til personelltransport, så vil det gå med helikopter. Ellers så ser vi også på det på kompetansesiden, på å drifte av den type innretninger, så har vi blant annet brukt NTNU i Ålesund her, og for simulatorsenteret her for kursing av personell og utviklet kursprogram der for at vi kan få operatører som er mer spesialisert, kan jo si imot å drifte denne type innretninger. Det er klart, her er det en kombinasjon av det biologiske og det tekniske. Så, og det krever jo større grad av spesialisering frem i tid. Ellers så har vi jo søkt på en lokalitet her nå for Smart Fish Farm ute i Norskehavet. Og litt sånn erfaringer og sånt derifra da, så ser vi at det er liksom litt upleid mark. Vi er utenfor dagens produksjonsområder. Så der har det nå vært en liten reise her i forhold til hvilken sektormyndigheter nå som skal forfølge det her videre. Så det er mye rammer på plass her nå i forhold til behandling av den søknaden. Samtidig så ser vi jo, det kan jo si at dere her, nå søker vi på en lokalitet for en pilotanlegg, men det der å få til en gode koordinering på departementsnivå, og det mer er i forhold til samhandling mellom ulike industrier, mellom olje og gass, fiskeri og havbruk, da, havvind og alt det her. Se liksom både synergier og muligheter, og få til det gode samspillet der, det er utrolig viktig fremover. Så ser vi også, kan du si, at det er en type innretninger som det her da bygger stor grad på, for eksempel Sjøfartsdirektoratet sine regler for flyttbare innretninger. Men Sjøfartsdirektoratet er per i dag ikke en tilsynsmyndighet, da. Og det tror vi da, kan du si, liksom, liksom både beste både fra industrien og fra sektormyndighetene, at vi liksom tar med oss de, at de også kan si, hatt en del i det her, og vi får liksom brukt både kompetansen som legger industri, men også i ulike sektormyndighetene.
Ja, det var det hele. Takk. Fint. Tusen takk, Arvid. Da går vi rett videre på runden her, med muligheter for å kommentere opp litt av de perspektivene som Arvid trekker opp om fremtidig utvikling i havbruksnæringen til havs, og en del av de tingene som dukker opp der, både med tanke på arealregulering og tilgang på slike ting. Så jeg tror vi begynner her. Vi snur bare lista fra sist, så starter vi med Lena Landsløy-Alexander fra Venstre. Vær så god. Ja, takk. Jeg synes først og fremst det var utrolig spennende å se, for jeg har ikke sett denne type anlegg før, så jeg synes det var utrolig interessant. Vi i Venstre er veldig opptatt av at vi skal tenke variasjon og tenke differensiert, og snakker veldig mye om fiskeflåten, at det skal være muligheter for alle å være en del av næringen, at vi må ta vare på det minste til det største. Men akkurat når det gjelder oppdrett, så vet at vi i Norge vi har den beste og reneste fisken, det at vi klarer å levere så antibiotikafritt som vi gjør. Og det betyr at vi må legge til rette, først og fremst for at den skal ha god drift, så må vi legge til rette for bedre markedstilgang. Så EØS-avtalen tror jeg er kjempeviktig at vi snakker om når vi skal snakke om havbruksnæringene. Og det kan godt si litt mer om det, men jeg har lyst til å fokusere på at vi trenger hele havfiskflåten, i forhold til at vi trenger små til å forvalte ressursene nær kysten. Vi ønsker en lokal eggflåte, og vi trenger å ha sesongvariasjoner, slik som det dere kan levere hele året, sånn at vi sørger for arbeidsplasser langs kysten hele året, og det er utrolig viktig. Og så er vi veldig opptatt av at vi skal ta vare på hele fisken, og vi er opptatt av at vi skal få den i land i norske fiskemottak, sånn at det kommer norsk fiskeindustri til gode. Tusen takk. Da går vi videre. Birgit Kjerstad, vær så god fra SV. Takk skal du ha. Veldig spennende prosjekt, og det er den overføringen av kunnskap og teknologi fra oljenæringen til fisk. Det treffer midt inn i SV sitt program for hvordan vi skal omstille samfunnet fremover. Samtidig så er det nok noen utfordringer, tenker jeg, særlig i forhold til havbruk som myndighetene må ta, så gjenger på arealkonflikter og så videre. Og der en må sørge for at en forsker godt på konsekvensene av det en gjør hele tiden. For det er klart, når du flytter et sånt anlegg til et område der det ikke var før, så skjer det noe i området. Så SV er opptatt av at dette er en viktig fremtidsnæring, og nå må en passe på disse tingene som skal sikre miljøet. Det gjør velferd, smittepress, omsyn til fisk og økosystem, og gjør seg mindre avhengig av sojaimport som protein for produksjon, og der tror jeg kanskje vi har størst utfordringer med veksten i norsk havbruk, rett og slett fôrproduksjon, men samtidig er kjempemulighet hvis en i Norge greier å løse noen av de utfordringene. For næringen må bli mer sirkulær hvis man tenker på fosforutslipp og fosforreservene i verden. Så her, men igjen, det er samarbeid, og det er... Tiden er ute. Veldig bra. Ja. Vi går videre. Jenny Klinge, Senterpartiet. Ja, hei igjen. Det er sånn maratonløp det her. Det som jeg har lyst til å begynne med, det er bare å si at det er jo minst 2/3 av den maritime næringen er jo rettet mot gass- og oljevirksomhet. Det betyr jo at når det går ned, så må noe annet komme i staden. Og da er jo det her feltet her da, utrolig interessant i så måte. Og jeg ser jo det at den der teknologikompetansen som finnes innenfor maritime næringer, parer med denne havbruksnæringen, vil jo kunne gi store muligheter for fremtiden. Og det er jo vi i Senterpartiet selv er opptatt av å legge til rette for. Når det gjelder arealtilgangen, som de nevnte tidligere her, så er jo det noe som vi selv er opptatt av. Vi er jo opptatt av å skape en bærekraftig mulighet for vekst innenfor den næringen her. Men også at næringen selv skal ha tilgang til areal der det er mulig å drive på en fornuftig måte. Og da mener vi i Senterpartiet at det er viktig med areal eller produksjonsavgift som kommer lokalsamfunnet til gode på en slik måte at lokalsamfunnet ønsker å gi areal til denne type drift. Så det ser vi en sånn sammenheng mellom det at vi tror faktisk den type avgift kan være positiv for næringen fordi at vi får mer tilgang på areal. Takk. Ja. Der er tiden ute. Da er det neste. Det er... Ingrid Espelivold fra MDG, vær så god. Eller Ingvild Espelivold i hvert fall. Takk skal du ha. Ja, selvfølgelig.
Ja, vi tenker at det viktig at næringen må være i front med tanke på miljø, med tanke på dyrevelferd, med tanke på kvalitet for å kunne få det rykte internasjonalt, eller beholde det rykte internasjonalt som må til for videre vekst. Da tenker vi at det er viktig å bygge opp en bærekraftig fôrproduksjon i Norge, at vi har et felles mål om at mest mulig av fôret til norsk oppdrett skal komme fra norske ressurser, at den utviklingen går, og produksjonsomfanget i oppdrettsnæringen må tilpasses det målet. Så vil vi utvide og styrke spleiselaget mellom staten og oppdrettsindustrien om FoU, teknologiutvikling, investering i lokka anlegg og miljøløsninger. For når det gjelder havbruk, så ønsker MDG at nye konsesjoner skal gå til lokka oppdrettsanlegg, og det er krevans. Det er veldig krevans, men nødvendig. Jeg snakket med et firma i går her, Haug Aqua, som har lyst til å teste ut lokka teknologi ute i Romsdalsfjorden her, som er kjempespennende, så det skjer store ting her som vi er nødt til å støtte opp under. Så tenker vi at det er lurt å satse på... Ja. Da var tida ute, glimrende. Steinar Eiten, KrF, vær så god. Ja, det skjer veldig mye spennende nå med ny teknologi innenfor offshore havbruk. Det skjer mye spennende når det gjelder offshore energiproduksjon. Og vi som er på Stortinget, vi opplever jo også et trøkk der både rederinæringen, men også verfts- og verftsnæringen nå går sammen om å lobbe for at det må utnyttes et potensiale for ny vekst i de her næringene, der en kanskje ser for seg at petroleumsindustrien etter hvert, om ikke akkurat blir solnedgangsnæring, så at i alle fall aktiviteten vil bli redusert. Det er spennende, det gir store muligheter, men det gir også store utfordringer. Og det som nå seiler opp som et konfliktområde i neste periode, det er jo arealkonfliktene som da vil oppstå. Nå har vi i KrF nylig hatt et landsmøte, og der har vi vedtatt en formulering som egentlig gir rene ord for pengene i de spørsmålene der. For vi har da vedtatt at fiskerinæringen skal ha forrang i spørsmål som omhandler avveininger mellom fiskeri og annen næringsvirksomhet og energiproduksjon til havs, i den grad det oppstår konflikter. Men vi tror at med et godt samarbeid, med god samordning, der myndigheter og næringsaktører jobber sammen, så skal det kunne gå an å få til det her, sånn at det her næringen eksisterer siden. Glimrende. Vi tar neste på lista. Det er Vetle Vang Solheim fra Høyre. Vær så god. Tusen takk, og takk for en veldig spennende innledning. Det er jo et eksempel på den rivende teknologiske utviklingen vi nå ser innenfor denne næringen. Men den teknologiske utviklingen som det der er også enormt kapitalkrevende. Altså det er kapitalkrevende både å gjøre sånne store investeringer som også har en risiko med seg, og det er kapitalkrevende å få tak i nye konsesjoner. Så et sånn viktig rammebetingelse er jo for det første at man har faktisk nok kapital til å kunne gå i gang med de helt store skiftene, altså utvikle næringen fortsatt, at skatte- og avgiftsnivået er på et godt nivå. Og så må jo fisken selge seg plass, og det går jo mye til Europa. Og vi kan ikke ha lastebiler med fersk fisk stående i grensekontrollkø for å bli sjekket av noen andres veterinærmyndigheter. Vi er helt avhengig av at vi fortsetter EØS-avtalen. Så er det viktig for oss at vi nå fortsetter å videreutvikle det konsesjonssystemet som vi har, det trafikklyssystemet som vi har innført og har evaluert og funnet ut at har fungert etter hensikten, og at vi ikke minst tilpasser teknologien, saksbehandlingen til nye teknologier som akkurat der, og har skjønnet at slike saker utfordrer forvaltningen litt. Så vet jeg at mange i næringen sliter med saksbehandlingstid i direktoratet og klagebehandling, og det er noe vi har veldig stor fokus på og jobber knallhardt for å få ned så godt som mulig, men det er stor pågang, egentlig positivt, men vi skal jobbe hardt for at det også blir enklere å få svar. Tusen takk. Per Vidar Kjølmoen, Arbeiderpartiet, du får siste ord i denne bolken. Vær så god. Unnskyld, du får nest siste ord. Jon Georg Dahle kommer etter det, men siden vi allerede setter i gang, Per Vidar, så kjører du bare på. Arbeiderpartiet ønsker å øke verdien av eksporten fra havbruk med 50% på 9 år. Det kommer til å gi store muligheter for Møre og Romsdal. Så er det mye innovasjon som skjer. Oppdrett i hav, lukket anlegg, landbasert.
Og vi ser at det en del interne interessekonflikter er lenger knyttet til dette. Arbeiderpartiet er opptatt av at vi skal være teknologineutral. Vi er opptatt av verdiskapingen, vi er opptatt av bærekraften, og så tror jeg vi skal overlate næringen selv og velge de beste løsningene innenfor det. Så ser vi at rammebetingelsene henger litt etter, og vi trenger en regjering og offentlig myndighet som er mer på. Vi i Arbeiderpartiet ønsker blant annet en havbruksmelding i Stortinget for å få fart på det. Så må vi ikke begynne å rote med EØS-avtalen. Jeg tror markedstilgang er veldig, veldig viktig at vi ikke begynner å tulle med. I går ble Vestlandsmeldingen lagt frem for Vestlandsrådet, og det første man sier i Vestlandsmeldingen er ikke rot med EØS-avtalen, og det tror jeg er et veldig godt innspill fra et samlet næringsliv på Vestlandet. Ja, takk. Tusen takk. Da, Jon Georg, har du siste ordet. Takk for det, takk for det. Jeg kan stort slutte meg til det som Vetle sier. Vi bruker jo å høre på Harald Tom når vi er i tvil, så det hender jo det går godt og det hender går galt, men det er jo en grei leveregel. Og så tror jeg det viktigste er at den har med seg alt dette. Det er punkt 1, utviklingskonsesjoner fungerer i den grad ved at vi får opp ny teknologi. Det må være kommersielt drivverdig. Det er ikke sånn at norsk fisk ikke konkurrerer med proteiner i andre deler av verden. Det er sånn at kostnadsnivå betyr noe. Det betyr at skatteregimet, hva slags kostnader du legger på bransjen, betyr noe for mulighet til å utvikle en lønnsom næring som vi kan leve av i overskuelig fremtid. Og det gjør at vi er nødt til å regulere fornuftig, og ikke springe etter de alle gode tiltak isolert sett, som driver kostnaderne i vær og på sikt svekker hele den bransjen. Og da tror jeg det er det viktigste å ha med seg videre. Vi må fortsette å utvikle ny teknologi. Vi må likevel gjøre det på en måte som gjør at vi legger til rette for at de som driver på konvensjonelt vis i dag, hele et levebrød fortsatt, og så må vi holde kostnader ned på produksjon, så vi er konkurransedyktige til å fôre været med fisk. Tusen takk. Da tar vi siste bolken her, og det handler om hvordan vi kan få til mer verdiskaping og bearbeiding av den fisken som vi enten produserer til havs eller fisker til havs. Så da har vi invitert Inger Marie Sperre til å gi et innledning på det, og vi har hatt en god runde nå, så vi legger ikke opp til noen diskusjon i etterkant. Så Inger Marie, det blir du som får absolutt siste ord i dag. Takk for det, Sverre. Jeg håper dere hører meg greit. Det gjør vi. Spennende og interessante diskusjoner å høre på. Det jeg skal snakke om, det er litt mer jordnært kanskje. Det er ikke så mye nytt og spennende, men det er matproduksjon fra havet. En fullstendig subsidiefri næring som bringer sunn og god mat til folket over hele verden. Vi er veldig stolte over at det har vi klart å gjøre nå gjennom koronaen også. Ikke bare til nordmenn, men til hele verden har vi klart å forsyne folk med mat. Og det handler om mat. Havnasjonen handler om mat. Vi har voldsomt store fiskebestander i Norge, som vi har forvaltet godt, og vi er veldig dyktige på havbruk. Og det gjør jo da at vi har en enorm råstoffbase som vi kan jobbe utifra. Det som blir utfordringen fremover, det er hvor mye vi kan skape av disse verdiene fra havet her hjemme. Og spørsmålet mitt er jo egentlig til dere, i hvor stor grad er det greit at verdiskapningen basert på denne enorme råstoffbasen da, skal foregå i andre land? Vi har fantastiske produkter som nær sagt alle vil ha. Men når vi nå sitter og selger råvarer, så gir vi fra oss potensial for verdiskapning i Norge. Og utviklingen her, den er dessverre bekymringsfull. For så å si alle arter, så blir vi i stadig større grad en råvareleverandør. Vi gir mindre og mindre med fisken, og dermed eksporterer vi også verdiskapingen, og vi eksporterer disse her industriarbeidsplassene som vi trenger så veldig. Så det dere må ta med dere er at det er eksport av fisk. Det handler ikke bare om eksport av fisk, men det handler om hva vi eksporterer, hva vi får ut av eksporten. Og det kan jeg si til dere, det å selge råvare, det er egentlig ikke veldig vanskelig. For meg som produsent da, så handler jo dette om marginer, og det handler om sysselsetting og helårlige og attraktive arbeidsplasser. Og for andre industrier rundt oss, så handler det om å selge utstyr, og det å bygge kompetanse i et samspill med oss og produsenter, slik at utstyrsleverandørene kan utvikle seg. Vi tar et steg tilbake igjen til tidligere innlegg, så vet vi det at det er derifra vi kommer. Det er det som er grunnlaget for verdiene langs kysten, det at vi hadde dette samspillet mellom fisker, fiskeindustri og utstyrsleverandører, som er veldig viktig for å ta oss dit og se. Og for samfunnet da, så handler jo dette her om at fiskeressursene tilhører fellesskapet.
Og den aller beste måten å forvalte det eierskapet på, det å sikre at fisken bidrar til inntekter, til aktivitet og til trygge arbeidsplasser. Og da vil jeg peke på to helt sentrale rammevilkår som må på plass hvis vi skal klare å få verdier ut av fisken utover råvarer. Det aller viktigste er at vi må ha tilgang til markedet. Vi må ha gode, stabile og konkurransedyktige vilkår. Og det aller viktigste, vi kan ikke ha dårligere handelsvilkår enn konkurrentene våre. Det er et stort politisk ansvar å sørge for at en av de største eksportnæringene som sjømaten er, har konkurransedyktige handelsbetingelser. Og det er klart, som du var inne på tidligere her i dag, EØS-avtalen sørger for stabile forhold for handel med viktige marked. Og EØS-avtalen er viktig for at industrien i Norge skal kunne... Det er alt for viktig til at vi kan bruke det som lettvint valgkampargument fremover. EØS-avtalen kan ikke dere røve. Det er utrolig viktig. Og som han Støre sa en gang i tiden, det å utrede alternativ til EØS-avtalen, det er omtrent som å utrede alternativ til sin ektefelle. Det gjør man bare ikke. Det andre det er at vi må ha tilgang til råstoff. Råvaretilgangen er avgjørende for fiskeindustrien, og råvaretilgangen til den industrien vi driver, den er politisk styrt. Omsetning av fisk, det er gjennom lov tillagt fiskerstyrte monopol. Og selv om at Norge da har lenge advart mot at fiskesalgslagsloven mangler balanse mellom selger og kjøper. Fiskesalgslagsloven gir salgslagene vide fullmakter som blir utøvd på en måte som ikke tar hensyn til hele verdikjeden. Resultatet av dette er at loven ikke blir praktisert slik Stortinget har lagt til grunn, og at fiskeindustrien blir taperen i kampen om råstoffet. For at vi skal lykkes i denne internasjonale konkurransen som vi er påmeldt i denne næringen her, så må hele verdikjeden i Norge fungere. Og det er nøkkel for å utvikle fiskeindustrien, for å skape flere arbeidsplasser og for å øke bearbeidingen av sjømat i Norge. Takk for meg. Tusen takk, Inge Marie. Da tror jeg vi gir bare ordet tilbake til han som startet møtet. Espen, vi har 2 minutter igjen på klokka. Tusen takk for det, Sverre. Og jeg må si takk, selv om dette blir veldig intensivt, så har vi vært innom veldig mange og viktige bidrag nå inn i den næringspolitiske diskusjonen. Både når vi ser bakover og når vi ser fremover. Vi vet at maritim næring, havbruk og fiskeri er helt avgjørende industrielle bærebjelker, verdiskapningsbærebjelker i eksportfylket Møre og Romsdal. Så vi er nødt til nå å klare å ta med oss denne tematikken fra disse møter inn i videre møteplasser der organisasjonene som samarbeider her vil holde det på dagsorden. Vi må få gode diskusjoner om opp imot politiske satsingsprogram, og vi skal ha et langvarig forhold til disse viktige politikerne våre i den kommende 4-årsperioden, der det står mange sentrale ting på dagsorden. Jeg vil takke Arnfinn og Sverre for god los gjennom dette møtet. Takk også dere som har hatt innlegg for viktig og god informasjon inn. Politikerne takker for å stille opp. Vi vet at det blir veldig intensivt i disse digitale tider, så vi må ha det som en møteplass, og så skal vi ta igjen tematikken. Og ikke minst når vi kommer utover i august-september og frem mot stortingsvalget, så blir det viktige møteplasser der denne tematikken blir tatt igjen. Filmen her og et notat fra det som er sagt ligger på landingssiden, så dere kan gå inn og kikke på og hente igjen, og vi vil bruke det også i vår oppfølging av saken. Helt til slutt så vil jeg bare si at i morgen tidlig kl. 9 fredag så er det siste politikertreffmøte. Da skal vi ha med oss SV, Venstre, MDG og Rødt. Og neste torsdag til torsdagslunchen da kl. 11, torsdag 22. mai, så skal vi ha NTP og samferdselssatsing som næringspolitisk tema. Så da igjen, tusen takk alle sammen. Takk for viktige og gode bidrag. Og så møtes vi snart igjen. Ha en fin dag.